På vegne av biblioteket så har jeg lyst til å ønske dere velkommen til denne presentasjonen av norsk utenrikspolitikk etter 1814. UiS-professor Roald Berg er forfatter av boka som kom i fjor, og han forteller at han ble bedt av forlaget Samlaget om å skrive om utenrikspolitikk for en del år siden. Og i 2015 så fikk han anledning under et forskningsopphold i Cambridge. Vi har også vært heldige og fått med oss Harald Måland, tidligere utenrikskommentator i Stavanger Aftenblad, som vil være kommentator til boka i dag. Nå håper vi at alle har eller vi er sikre på at alle får forsynt seg med kaffe og te, for vi er helt tomme. Det har aldri skjedd på en bokpresentasjon før. Men vi har sterke krefter på kjøkkenet nå, så det blir en mulighet etter presentasjonen for den som ikke har fått. SIS bok sitter bak helt i skranken bak deg. De vil selge boka til Roald. De har også med seg kortterminal. Vi satser på å holde på en snøy time i dag. Etter at Roald og Harald er det altså mulighet for å stille spørsmål og komme med kommentarer fra salen. Da gjenstår det bare å ønske dere god fornøyelse. Vær så god, Roald. Ja, tusen takk til biblioteket her. Det er fantastisk trivelig å få lov å presentere seg på rette stedet overfor så stort og flott publikum. Så det er kjempe. Vi har et fantastisk bibliotek, sant? Med en utrolig service og utrolig effektivitet og vennlighet som gjør at det er verdt å være her på dette universitetet. Og dessuten må jeg jo takke Harald Måland, da, for at du stiller opp i dag. Du gikk jo i pensjon for et par år siden, vel? Og før den tiden, fra jeg kom hit egentlig, tidlig på 90-tallet, så hadde vi, jeg og vi, hva heter det på universitetet, vi hadde ekstremt godt læringsutbytte av å lese Harald sine utenrikspolitiske analyser i alle år. Så jeg må si at det var jo et dårlig tegn at du gikk av. Men det er desto hyggeligere at du stiller opp i dag. Og skal vi da begynne med mitt utgangspunkt. Hva er mitt utgangspunkt for studiet av norsk utenrikspolitikk? Det er kanskje mitt utgangspunkt best formulert i Stavanger Aftenblad i et intervju som ble gjort i 1994. Noe av dette kan dere se, og det er ikke så viktig å lese alt sammen, men her er i grunnen konklusjonen og mitt livslange utgangspunkt for å interessere meg for internasjonal politikk. Det er at historie har relevans. Det er det betyr. Historien er relevant for å forstå utvikling i internasjonal politikk. Og eksempelet som ble brukt i 1994, det var min lærer på Universitetet i Bergen på 70-tallet, Knut Mykland. Professor Knut Mykland tok på det tidspunktet, kvelden før hadde vært i Stavanger og tornet sitt nei til EU. Det var jo EU det het den gangen. I 72 var det EEC, mellomtiden het EF. Knut Mykland er en av de stødige nei-folkene. Og hans begrunnelse på dette folkemøtet kvelden før for å tilgå, for å si det forsiktig, nei til EU i folkeavstemningen, var at EU var en union, og at denne unionen var verre enn den svensk-norske unionen hadde vært på 1800-tallet. Denne ganske sterke sammenligningen var altså et historiefaglig argument som Aftenbladet da utfordret meg til å kommentere som helt nytilsatt amanuensisk på universitetet på daværende høyskole i Stavanger. Det var en krattepinne etter det på godt norsk å måtte ta stilling til min gamle lærers saklighetsnivå. Men jeg tok meg ut av det ved å forklare Aftenbladets leser at det som Knut Mykland her demonstrerte ved sin argumentasjon var at historie har altså relevans i samfunnsdebatten.
ESE, EF, EU aktiviserte de kollektive erindringer som fantes i folkedypet om 1905. De halvglemte minnene og erfaringene fra unionskampene på 1890-tallet, sa jeg. Slik ble, hevdet jeg, en historie, altså en politisk kraft. Brussel ble synonymt for Stockholm og København før 1814, og dermed så husker vi, sa jeg, hvordan og hvorfor vi aldri mer skal inn i noen union, selv om ingen av de som var med i debatten i 94 eller 72 var født den gang. Vi hadde ikke engang utenriksminister i unionstiden med Sverige, og slik at vi nærmest var en svensk koloni, slik gikk i hvert fall den generelle historikken i folkedypet, og noen koloni under Brussel skal vi aldri bli igjen. Ja, i min bok som nå skal diskuteres, sier jo tja til alle disse påstandene til gamle Mykland. Jeg argumenterer for at vi må i alle fall gå tilbake til unionstiden for å studere hvordan ikke bare disse argumentene ble til, men hvordan også de lange linjer av norsk utenrikspolitikk ble til. Hvordan Norges forhold til fremmede stater ble til, så å si. For det første handler utenrikspolitikken ikke bare om å sikre landet mot overfall og andre ytre farer, militære eller økonomiske midler. Men utenrikspolitikken handler mer om det samme som her, nemlig om følelser. Altså, ideer og mer eller mindre reelle verdier. For eksempel det som også er ganske viktig på det private planet, ikke sant? Utenrikspolitikk handler om prestisje. Statens prestisje, respekt for statene seg imellom. Og dermed handler utenrikspolitikken ganske mye om å bli sett av andre, og da å bli sett som et selvstendig land. Og hvordan blir et sånt lite land som Norge sett av de andre? Et viktig synliggjøringstiltak i internasjonal politikk er å avgi personale til å bekle internasjonale tillitsmannsposter, skriver jeg. Jens Stoltenberg ble NATOs generalsekretær, Jagland er jo Europarådssjef. Jan Egeland, som er kjent her i byen, har blant annet vært FNs vicegeneralsekretær for humanitære spørsmål, og nå nylig er Erik Solheim blitt FNs miljøsjef. Alt dette handler om å bli sett for et lite land, og det er ikke noe nytt, det er det viktigste budskapet i min bok. Da den såkalte meterkonvensjonen ble vedtatt på en konferanse i Paris i 1875, hadde Norge vært med på forhandlingene, ja visst, men Norge var også det første landet som ratifiserte denne konvensjonen. Og en nordmann, nemlig marineminister Ole Jacob Brock, ble den første direktøren i det internasjonale meterbyrået i Paris, som finnes fremdeles. Alle disse norske politikere var med på å arbeide for humanitære, ideologiske, næringspolitiske interesser til Vesten, i sånn allmenn, liksom fred, helse, menneskerettigheter, demokrati og det frie markedet, samt det militære forsvaret av disse interessene. Det var norsk interessepolitikk, og at disse verdiene ble forsvart. Det var en norsk interesse at de internasjonale organisasjonene hentet sine spisser herfra bjerget. Disse spissene var med på å sette Norge på kartet, det bidro til å styrke norsk sikkerhet, og derved økte Norges internasjonale status. Det ga avkastning i form av det som statsviterne kaller for soft power. Norge ble et mektigere land ved at Norge påtok seg å mekle også i neste omgang mellom krigførende stater etter den kalde krigen, som jo ble en stor business nå for tiden. Et andre poeng i denne boken dreier seg om hvordan Norge selv er avhengig av de internasjonale organisasjonene og den internasjonale rettshåndhevelsen, altså hvordan folkeretten ble hovedvirkemiddelet i norsk utenrikspolitikk. Jørgen Løvland, den første utenriksministeren vi hadde fra 1905, er kjent for et par spissformuleringer. Han kunngjorde først at Norges selvstendige utenrikspolitikk skulle være
det han sa, formulerte som ingen utenrikspolitikk at havet. Og han henviste til at dette målet for utenrikspolitikken selv var nødvendig for å sikre Norge mot å bli innviklet i de farlige forbindelser med det han kalte de europeiske krigerstater. Det siste møter vi jo i 1972 og 1994 igjen. Skepsisen mot Europa var minst like sterk i EU-kampene som skepsis mot unioner. Og Løvland grunnla begge disse skepsisene, kan vi si. Men Løvland sa også noe annet i 1905, noe mer. Han la til at det også er en, det han kalte for en annen utenrikspolitikk som Norge måtte legge hovedvekten på. Det var de internasjonale traktater, som han sa, som skulle forsikre forsyninger og så videre, men også voldgift og slike ting i interessekonflikter. Handelspolitikk og voldgift, altså, eller enda mer allment folkrettslige avtaler eller traktater, var hovedvirkemiddel for å overleve for en liten stat i en verden av mektige krigerstater. Slik er det fremdeles. Forskjellen fra Løvlands dager er kanskje at nå for tiden er folkeretten like viktig for stormaktene som for de små statene. Folkerett gjelder anstendig og sivilisert oppførsel mellom stater. Folkerettslige avtaleverk skal altså styrke retten, naturligvis, den internasjonale samtalen, diplomati og nettverksbygging, slik at det blir vanskeligere å avgjøre interessekonflikter med vold. Folkerett handler derfor om metakonvensjonen av 1875, og det handler om EØS-reglene, for å ta et par eksempler som egentlig handler om det samme. Folkeretten beskytter, men folkeretten forplikter også. Folkeretten for undergraver norsk suverenitet, er vi jo nå blitt vant til å si, høyt og tydelig i norsk politikk, med henvisning til EØS-traktaten. EØS-traktaten har gjort Norge til en husmannsnasjon, sier til og med en EU-ekspert, professor Erik Oddvar Eriksen. Og det er rett at EØS-avtalen er den mest omfattende folkerettslige avtalen som Norge noensinne har inngått. Men prinsipielt er det ikke noe nytt, altså. Og spørsmålet om å si opp EØS-avtalen er heller ikke noe annet enn et regnestykke om hva som er i Norges interesse. I tillegg hviler påstanden om at EØS-avtalen undergraver norsk suverenitet på en meget tvilsom forutsetning om at det finnes en uavgrenset statlig suverenitet i internasjonal politikk. Hvor mye suverenitet kan man avgi for å samarbeide med internasjonale organisasjoner uten å miste selvråderetten? Er det egentlig en motsetning mellom folkerettslige forpliktelser og selvråderetten eller den statlige suvereniteten? Disse tingene tar vi opp til ganske omfattende diskusjoner. Jeg svarer egentlig med å henvise til en juridisk avhandling fra 1951. Da var spørsmålet om NATO-medlemskapet fra 1949 undergravet grunnlovens bud om at kongen av Norge har monopol på kommandomyndighet over norske styrker. Konklusjonen ble i den utredningen at det finnes uforanderlige grenser for, citat, det mål av ytre og indre handlefrihet som kongeriket Norge må ha for å fortsatt være et fritt og selvstendig rike. Men spørsmålet om hvor disse grensene går er et spørsmål om hvilke interesser Norge har, slik at man ikke kan fastsette nøyaktig hvor grensen går mellom å hevde norske interesser og å begrense Stortingets handlefrihet. Det som blander interesser og samarbeider forpliktende med folkerettssamfunnet der ute. Det er ganske opplagt at Norge hadde interesse av å underskrive en forpliktende avtale om standardiserte regler for mål og vekt i 1875, metakonvensjonen, men det hadde en pris den gangen også. Det utelukket særegne mål og vektregler for Norge, det bandt Stortinget til den folkerettslige masten. Samtidig ble folkeretten og forhandlinger om folkerettslige regelverk et verktøy for å sette Norge på kartet og vise verden at Norge var ikke en del av Sverige. For eksempel, folkeretten begrenser altså ikke bare suvereniteten, folkeretten er også en arena for å vise at landet er et selvstendig stat, land og også at landet er en sivilisert stat. Det samme gjelder fredspolitikken, for ikke snakke om uhjelpspolitikken som har vært under betydelig angrep de siste årene.
under Olof Palme var det Sverige som var kjent som den humanitære stormakt i Europa. Etter den kalde krigen er den rollen kanskje overtatt til dels i alle fall av Norge med alle sine selvpålagte meklingsoppdrag. Men fredspolitikken er langt eldre enn dette. Det er ikke snakk om 80-tallet, det er 90-tallspolitikk. I 1890-tallet årene var det snakk om en norsk signalpolitikk i unionen med Sverige og hovedunionen med Sverige for å vise at man var et suksess og selvstendig land. Samtidig var det et poeng i at fredspolitikken og folkerettspolitikken var en norsk interessepolitikk også etter 1905. Så til sikkerhetspolitikken. Løvland kunngjorde i 1905 at Norge skulle føre en nøytral utenrikspolitikk, det vil si stå utenfor stormaktenes blokkpolitikk, være upartisk og venner med alle, eller som han altså sa, Norge skulle ikke ha noen utenrikspolitikk. Nøytralitet var det udiskutable norske sikkerhetspolitiske program helt tilbake til 1814 og frem til 1949. Helt frem til det tyske angrepet i 1940, som først og fremst viste at det ikke var mulig å gjemme seg for stormaktene lenger. Derfor ble altså denne nøytraliteten formelt og offisielt forlatt i 1949 i forbindelse med NATO-traktaten. Dette bruddet mellom nøytralitet frem til 1949 og allianse etter 49 er bare til synlaten. Helt tilbake til 1800-tallet hvilte nærmest norsk sikkerhetspolitikk på den forutsetning at den regjerende, får vi si, vestlige stormakt ville forsvare Norge mot ytre angripere i egen interesse. Denne forutsetningen kom til uttrykk da Mikkelsen og Løvland fikk prins Karl av Danmark til ny konge i 1905, fordi denne spesielle prinsen var gift med kong Edvard den syvendes datter. Det var helt poenget. Dronning Maud skulle spikre fast den såkalte britiske garantien av Norge mot alle andre stormakter. Det var altså denne forutsetningen om behovet for en vestlig stormaktsgaranti som ble formalisert og offentliggjort, skal vi si, med NATO-medlemskap i 49. Og det var heller ikke noen tvil om at det var Russland som var problemet. Denne russiske trusselen var komplisert å diskutere, for det var nemlig aldri slik at Norge og Russland var noen permanent motsetningsforhold mellom hverandre. Både garantiforholdet vestover og vaktsomhetspolitikken østover innebar både samarbeidsmønster og mistenksomhet og interessemotsetninger samtidig. Forholdet til England var for eksempel pleget av en stor bitterhet som kommer best av alt, synes jeg, til uttrykk i Henrik Ibsens dikt om en fiktiv person kalt Terje Viken. Det var altså England som var den stormakten som sultet ut Norge i årene før 1814. Men den bitterheten fikk ikke overskygge at Norge var avhengig av engelsk beskyttelse. Heller ikke forholdet til USA har vært noe rosenrødt, for eksempel under Vietnamkrigen. Rett nok hadde amerikanerne veldig gode kort på hånden i sine veilinger etter sympati og vennlighet i forhold til det tungsindige Østblokken. Man kan gjerne si at russerne greide aldri å matche Hollywood og Manhattan balanse, eller Count Basie eller Frank Sinatra var milevis foran balalaika-orkestrene i tiltrekningskraft. Geir Lundestad har definert USA som et empire by invitation. Kanskje er det faktisk til og med slik at det er gangsterfilmene som trakk oss inn i den amerikanske sfæren og fikk oss til å føle oss som glade og frie mennesker i the free world. Kanskje det er først og fremst gangsterfilmene. Men det var ikke sympati eller antipati som spilte noen rolle i norsk utenrikspolitikk. Det var aldri slik at disse følelsene fikk overskue det geopolitiske interessefellesskap. Norge hadde interesse av å bli forsvart av den amerikanske ørn mot dette uhyggelige og farlige sovjetimperiet. Samtidig må vi minne om at Norge var en også liten interesse for både amerikanere og tidligere også engelskmenn.
Det fikk den norske regjeringen erfare i 1940 da man kom til London i eksil, og oppdaget meget raskt at Churchill og Roosevelt og Stalin førte en helt annen krig, altså den krigen som handlet om Norge. Hovedutfordringen i London for tidlig på 40-tallet og hovedutfordringen i norsk utenrikspolitikk fra første øyeblikk i 1814 til dags dato er å bli sett i det hele tatt, og bli lagt merke til. Norge hadde under den kalde krigen den lykke å være grenseland til Sovjetunionen. Det medførte at amerikanerne var interessert i oss. Samtidig hadde Norge den lykke at frykten for Russland var en vesteuropeisk felles frykt som vi kan komme tilbake til. Det nye under den kalde krigen var at de nye tsarene faktisk hadde enorme militærlegg rett øst for Kirkenes, og de interkontinentale rakettene fra de to supermaktene truet, gikk rett over, skulle gå rett over Finnmark som kjent. Til gjengjeld så ble vi altså sett av amerikanerne i denne kalde krigen. Og så var det slik at den samme grensen som gjorde naboskapet til Sovjetunionen og Russland så nært at det var hyggelig, gjorde det nødvendig for Gerhardsen og Lange å innføre de velkjente base- og atomforbeholdene i NATO-teamet, i basepolitikken. Russefrykten, som er velkjent, var ikke til hinder for et godt naboforhold til Russland, hverken på 1800-tallet eller på 1900-tallet. Gjennom de mest spente fasene av den kalde krigen pågikk et avslappet diplomati mellom Norge og Sovjetunionen for å bevare fiskeriene ved å bli enige om kvoter for begge lands fiskere. Resultatet av denne samarbeidspolitikken på næringsområdene er at under den kalde krigen paradoksalt nok vokste frem en kompromisskultur mellom Norge og Sovjetunionen, som alltid var uproblematisk, som aldri var noe problem i det hele tatt. Slikt skjer jo da, og denne kompromisskulturen endte jo med et kjempemessig smell i 2010, da Støre og Lavrov, utenriksministerne, fikk til en grenselinje mellom Varanger og 200 mil nordover. Altså grenselinjen til Tafs ble fastsatt i 2010. Og det er jo slik at i internasjonal politikk så er det ikke slik at man får til fredelige grenseforhandlinger mellom naboer som er i krig eller konflikt og truer hverandre på livet. Slik at her er det ingenting som tyder på dårlig stemning. Takk. Helt til slutt må man nok, ja, forholdet mellom forholdet nå, jeg må si et par ord om Sverige siden jeg begynte med Myklands aggressivitet overfor det gamle unionsbroderen. Unionstiden med Sverige var en fredsperiode på 92 år. Denne fredsperioden er den lengste fredsperioden i norsk historie etter 1814. Unionsoppløsningen i 1905 skjedde helt uten krig. Grensefestningene til Georg Stang ble nedlagt og erstattet av den nøytrale zonen langs grensen mellom Sverige og Norge, som vi kjenner til. Det var en folkerettsavtale om at grenseområdet aldri skulle brukes til krig mellom de to gamle unionsbrødre. I 1993 ble denne nøytrale zonen opphevet i en telefonsamtale, visstnok mellom utenriksministrene Thorvald Stoltenberg og Margareta av Uglas, med den lakoniske begrunnelsen til regjeringsproposisjonen at denne zonen har mistet sin betydning. Vel, det hadde den utvilsomt, men først og fremst var det et uttrykk for det som Francis Sejersted i sin bok om Norge og Sverige fra 2005 har karakterisert på følgende glimrende måte: one should probably not undervalue the significance of being able to talk together. Jeg tror at vi må slutte i denne korte presentasjonen med at røttene til denne kulturen og samtalen i Skandinavia finnes
først og fremst i unionstiden, som med andre ord var en utvilsom velsignelse for Norge på 1800-tallet med betydelig læringsutbytte. Ja, først og fremst tusen takk for at jeg fikk lov å komme her og være med på dette her. Det var et veldig kjekt og kjempeinteressant tema. Jeg har også historie som fag fra Universitetet i Bergen, men det dreide seg den gangen om helt annen epoke. Middelalderen og 1500- og 1600-tallet. Men jeg har jo jobbet mye med dette. Hva sier du? Litt nærmere mikrofon. Sånn, det er bedre. Det er mye bedre. Jeg har jo jobbet mye med dette feltet som journalist. Men jeg ser jo på meg selv som en interessert lekmann på feltet da, i motsetning til Roald, som jeg betrakter som skriftlærd. Så litt om boka. Første gangen jeg bladde gjennom den, så kom jeg på en gammel historie jeg hørte av en svensk kollega for mange år siden. Hun hadde vært på åpningsforelesningen i matematikk på et universitet i Sverige. Jeg lurer på om det var, i Stockholm, ikke sikker. Men i alle fall så fikk de presentert en av pensumbøkene, en svære tjukk bok i teoretisk matematikk. Og da var det en unge student som kom rett fra gymnasiet der, så utbrøt: men det er jo inga bilder! Det er det jo ikke i de bok heller, men fordelen med å utlade bildene er at du får plass til mye mer tekst. Og jeg er imponert over hvor mye du har fått plass til av fakta og argumenter i denne relativt kortfattet boken. Alle de vesentlige temaene i norsk utenrikspolitisk historie er med, og du har fått med veldig mange nyanser og presentere ulike tolkninger fra forskjellige historikere. Det synes jeg var veldig kjekt å lese. Og de røde trådene er jo tydelige gjennom hele boken. Du har jo presentert de her, egentlig. Og du får fint fram også de mange spenningene i utenrikspolitikken, i forsvars- og sikkerhetspolitikken, for eksempel mellom avskrekking med militære midler på den ene siden, og hva skal man kalle det, dempende signaler på den andre siden. I handelspolitikken er det spenning mellom på den ene siden hensynet til behovet for å beskytte egne næringer, som landbruk for eksempel, mot konkurranse, og på andre siden behovet for fri tilgang til markedene for norske produkter. Den balansen der har ikke alltid vært like lett å få til. Og jeg vil gjerne også nevne spennende mellom forestillinger om Norge som en fredsnasjon, og fredsmegler på den ene siden, og som krigsdeltaker på den andre siden, med Afghanistan og Libya som tydelige eksempler på. Dette kommer godt frem i disse spenningene kommer veldig godt frem i boka, det synes jeg. Så er det jo heller ikke noe å si på tidspunktet for utgivelsen. Den er jo godt timet, for å si det på nynorsk. Og det er jo en tid nå der vi sannsynligvis står foran opp til flere paradigmeskifter i internasjonal politikk. I sikkerhets- og forsvarspolitikken så jo den nye amerikanske presidenten tvil om selve grunnlaget for den vestlige alliansen, forbundene mellom USA og Europa. Han omtaler jo NATO som utdatert, obsolet. Han flørte med Russland bak EUs rygg, og han ser ut til å mene at det er helt greit om EU går i oppløsning. Det vil jo endre hele det internasjonale bildet om dette skjer. Og i handelspolitikken ser det jo ut til at han vil erstatte
ikke bare Trump, men krefter i Europa også vil erstatte frihandel med proteksjonisme. Og en reaksjonær nasjonalisme på fremmarsje, dette er en veldig spennende tid. Og nettopp i en sånn tid så er det jo nødvendig å ha kjennskap til historien, til bakgrunnen fra dagens politikk. Og boken synes jeg burde bli pensum ikke bare for studenter, men du kan gjerne sende den til alle våre stortingsrepresentanter. Så til et par spørsmål. En av de røde trådene i boken er det du kaller den norske russofobien. Fobi betyr jo det rent leksikalsk overdreven, irrasjonell frykt, der du er utenfor viljemessig kontroll, og det kan være hemmende for livsutfordrelsen. Så er jo da spørsmålet hvor overdreven og irrasjonell har denne her russefrykten egentlig vært? Altså, og russefrykten, du mener at russefrykten har vært et viktig element bak det norske ønsket om en stormaktsgaranti. Og til begynner med som en implisitt underforstått garanti og senere gjennom alliansen i NATO. Men kan ikke tenke så at denne stormaktsgarantien underforstått eller traktatfestet for det første har bidratt til å holde russene litt i sjakk? Og det andre er, hvis en forutsetter at Norge som et lite land har behov for å alliere seg eller ha noen å støtte seg på, og, altså en stormaktsgaranti, finnes det da noen annen løsning egentlig enn å se vestover, se enten til England eller USA som kontrollerer havnen? Altså er det noe med som en kyststat er avhengig av, så er det jo anledning til å få ferdes trygt på havet. Så der kommer det der geostrategiske inn. Og et interessant spørsmål vil jo være også, hvordan er denne stormaktsgarantien overfor Norge blitt oppfattet i Moskva og St. Petersburg oppe? Det synes jeg er et interessant spørsmål. Og vi har jo gjerne sett også at under den kalde krigen så bidrog alliansen til det vi har gjerne kalt den nordiske balansen, der både Finland og Sverige nok var ganske fornøyd med at Norge var med i NATO. Og Norge brukte jo faktisk alliansen NATO og basepolitikken aktivt overfor Moskva i enkelte anledninger her. Det var et tilfelle i 1961, da det var krise mellom Finland og Sovjetunionen, der Sovjetunionen brukte en sånn, hva heter den traktaten de hadde, bistandspakten, til å forlange konsultasjoner med Finland. I det tilfellet der, så sa Halvard Lange, utenriksministeren Halvard Lange fra i Moskva, om at hvis Sovjetunionen gikk videre med dette og fra Finland, så måtte Norge vurdere å endre på asepolitikken sin. Et interessant eksempel som du gjerne kan få kommentere av. Det var et tema til jeg tenkte litt på. Ja, hvordan er Norge og norsk utenrikspolitikk blitt oppfattet i andre land? Det synes jeg du er inne på temaet flere steder i boka. Men generelt det måtte jo det være et veldig interessant felt å studere. Liksom, hvordan er Norge blitt, og norsk politikk blitt oppfattet i Washington, i London, i Moskva og i Brussel? Og hvordan har vekselverkningen mellom oppfatningene på den ene siden her i landet og på den andre siden
i landene med utlandet vi har med å gjøre. Hvordan virker de inn på hverandre? Hvordan er dynamikken der? Ja, det er flere ting jeg kunne nevne, men jeg tror jeg skal stoppe der, for så får du anledning til å snakke litt om disse tingene. Ja, takk for dette. Det var jo interessant utsyn og veldig spennende spørsmål. Jeg pleier å si til studentene når vi snakker om internasjonal politikk, at internasjonal politikk er jo politikk da. Og det du spør om, det er jo ting som inviterer til en politisk debatt egentlig, om hvordan det bør være også. Og det er jo både interessant og ekstremt viktig. Og samtidig så er jeg ikke helt sikker på at skulle vi fulgt opp Mykland her da, litt Mykland, så ville jo historikeren være en ekspert på også det da, om hva som er korrekt politikk. Men det er jeg ikke sikker på om det vi prøver på å være. Men jeg tenker da på dine utfordringer på russofobien. For det første så er det utrolig interessant at vi merker at mitt begrep fobi er jo direkte hentet fra psykiatrien. Og det, så har jeg et tilsvarende begrep som karakteriserer denne norske langsiktige vestorienteringen, som jeg kaller mani, anglomani, som også er fra psykiatrien egentlig, som er noe litt mer enn helt normalt, eller litt mer enn helt rasjonelt. Og det innstår jeg på. Men jeg vil påstå at, eller jeg vil ikke påberope på meg at det er noe absolutt korrekt, eller noe sånn empirisk rettet, men i min fortolkning så har jeg lagt vekt på at, begynner med naboskapet til Russland da, her er det en lang linje fra 1800-tallet, fra Krimkrigen i alle fall, på midten av 1800-tallet, som kan fortolkes, som jeg fortolker slik at jeg snakker om en frykt som egentlig er overdrevet i forhold til det det var grunn til. På 1800-tallet frem til den tyske okkupasjonen, så for å si det litt unøyaktig, så forutsetter russofobien i Norge at Russland for en vakker dag kommer stormene over inn mot Nord-Norge og rykker nedover til Trondheim og så videre på jakt etter en isfri hav. Og det, den forestillingen bygger på helt klart sviktende realiteter, fordi fram til 1917, når Murmansk ble stiftet som by, grunnlagt, så var det ikke folk der oppe i det hele tatt, slik at det er urealistisk å tenke seg noe sånt. Og for det andre så har jo Russland isfri havner på sitt område oppe i Norge. Slik at det kan argumenteres på at denne trusselforestillingen var nok så kunstig og ubegrunnet. Og jeg argumenterer for at det er en veldig enkel forklaring på den norske russofobien. Den er konstruert av først og fremst norske offiserer på begynnelsen av 1800-tallet. Og den handler om å skaffe Norge legitimitet for et eget forsvar, og fremfor alt handler det om å få en styrke den norske ideen og begrunnelse for at man er noe annet enn Sverige. Altså det er en nasjonal trussel som handler om andre ting enn militære reelle formål. Og så er det spørsmålet om den kalde krigen, og vi skal ikke bruke hele tiden opp her da. Den kalde krigen der er det altså slik at vi er med i en stor vestlig militær organisasjon som gjør det utvilsomt nødvendig og rimelig og forståelig å frykte sovjetisk atomvåpen. Samtidig så har altså det norsk-sovjetiske forholdet vært preget av utmerket og fredelig samarbeid hele veien. Jeg vil ikke gå på akkurat alltid, men skal vi ta et par runder om? Ja, så har vi bare gått videre. Ja, takk. Ja, og denne norske 1800-talls russofobien, det handler jo i tillegg til den politiske funksjonen å utarbeide en slags bevissthet og politisk realitet om at Norge er et eget samfunnssak, så handler det også om å signalisere det som jo hele rekken av østeuropeiske stater var veldig opptatt av etter den kalde krigen, nemlig å signalisere at man ønsker å være en medlem av den vestlige, siviliserte delen av verden, mens den østlige
verden jo er identisk med usivilisert. Slik at rustfobien har mange, mange funksjoner, i tillegg til at, at man har en helt rimelig og basisk psykiatrisk diagnose her, selvsagt. Den handler jo om at Norge er et bittelite land som grenser mot en kjempesvær stormakt. Det er jo selvfølgelig også en realitet. Ja, du argumenterer jo godt, og folk får jo bare lese boken og la seg inspirere. Kanskje vi skulle også komme litt inn på en annen rød tråd i boken din, som jeg synes er veldig viktig, er jo folkeretten. Og den handler jo på den ene siden om hvordan stater skal oppføre seg mot hverandre. Og regulere det, og regulere det i mye større grad i dag enn de gjorde for 200 år siden, utvilsomt. Det har jo også gått såpass langt at en nå aksepterer det såkalt internasjonale samfunnsinngripen i det som tidligere ble kalt interne anleggninger for å forsvare menneskerettighetene og hindre undertrykking. Dette er jo litt allmennt akseptert blant, og godkjent liksom, i FN og blant FNs medlemsstater. Ikke alltid det blir rett og respektert, men det har jo blant annet gått så langt at det har ført til såkalte humanitære intervensjoner da, med militære maktmidler. Nå ser vi jo at det er nasjonalisme på frammarsj. Statene ser ut til å trekke seg litt inn i hverandre, både i Europa og i andre deler av verden. Er folkeretten mer trua i dag enn den har vært de siste 50 årene? Jeg er også sikker på at de fleste som sitter her ble ganske rystet siste helg da man så den amerikanske presidentskiftet. Tenker på nettopp sånne ting, at dette kan gå riktig ille, og det kan vi selvfølgelig ikke vite noe om, og det er også stadigvæk politiske vurderinger som må inn her i bildet. Jeg tror at folkerettens langsomme vekst på en måte har aldri vært renskåret upolitisk, noe slags juridisk system som ikke er interessert i politikk. Politikk og folkerett, det henger selvsagt sammen. Det henger sammen med interesser på kort og lang sikt. Men det, på lengre sikt så virker det på meg som at også folkerettsjuristene er enige om at det vesentlige styrkelsen av folkeretten i det 20. århundre, spesielt etter folkeforbundstiden, er at folkeretten i økende grad har blitt en realitet som også stormaktene har vært nødt til å forholde seg til. Og det tror ikke jeg at heller ikke Trump og de europeiske nasjonalistene som nå stormer frem i flere europeiske land, kan kvitte seg med så enkelt. Det er en realitet i tillegg til de politiske interessene, eller de ideologiske interessene. Og den realiteten er at verdenssamfunnet, det internasjonale samfunnet, er såpass detaljert bundet på hender og føtter av internasjonale avtaler at det er ikke mulig å kvitte seg med alle disse avtalegruppene, slik at jeg tror at de fundamentale tenkemåtene er jo også sementert, og du nevner jo spesielt denne tenkningen om at det vestfalske statssystem, der altså det finnes ingen høyere makt enn staten eller kongen, og hva kongen gjør med sine borgere, det er kongens eget problem. Altså, den nye tenkningen etter den kalde krigen er at det stemmer ikke. De internasjonale samfunn har ansvar for at alle borgere, også i andre stater enn der man selv bor, blir behandlet ordentlig, og hvis det ikke blir det, så gjør vi jo som vi gjorde i Libya i 2011. Det er massevis å si om ironier og selvmotsigelser. Det er internasjonal intervensjon for all det, men det bygger altså for en forestilling om at folkeretten gjelder også internt i stater, ikke mellom stater. Og den tenkningen tror jeg er så sementert at det er veldig vanskelig for oss å innse at den skal kunne reverseres 100%. Men en helt annen sak er jo
at Trump kan allerede ha begynt å forsøke å kvitte seg med internasjonale avtaler, ja visst. Men vil han kunne kvitte seg med sånne fundamentale avtaler som NATO-traktaten, det tviler jeg på. Og av den enkle grunnen at, folkeretten hviler på interesser. At de enkelte stater og de enkelte folk har faktisk interesse å opprettholde internasjonal kommunikasjon, internasjonal sikkerhet og samhandling. Og det, spesielt når det er NATO, så tror jeg man kan være helt sikker på at så lenge amerikaner, USA som stormakt, har interesse av å beholde NATO, så beholder vi NATO. Og det handler ikke om Trump.